Sander, lagleder for Kolbotn Hunters for kampen mot Kristiansand. Dere klare til kamp I dag, eller? Jeg håper det. Det skal bli veldig spennende å se. Hva dere har gjort for å forberede dere for Kristiansand? Nytt for år at vi tittet ganske mye mer på film og sånt da. Men annars så har vi ikke gjort noe spesielt liksom, annerledes mot dem enn mot de andre. Så dere har ikke gjort noen endringer I gameplaningen eller sånn før kampen? Ja, det blir alltid med de resultatene du tittet på film da. Så. Hva tenker du om resultatet I dag? Hva det dere har som mål og hva det du forventer? Ja, vi håper vi kommer på banen eller skårer I alle fall. Det det viktigste. Vil ikke ha samme som forrige året. Da blir det en skuffelse I dag. Ja, for det endte jo 30-0 til Kristiansand når dere møttes I fjor. Det stemmer. Men da var det jo med 9 mann på banen. Nå det 11. Ja. Tror du det en fordel eller en ulempe for dere? Ulempe for oss egentlig, eftersom at vi heavy run, så... Ja. Har dere nok personell til å spille I dag da? Ja, jeg håper det. Vi får se. Ja, men da ønsker jeg dere lykke til. Ja, takk så mye.